Er reven inni der, ja? Det var en jævla pinglete rev. Hæ? Ville ikke løpe over bakken, da. Jeg er flink ut da, Boris. Ja. Skal du la bonde være han her, eller han stikker vel ikke av uansett han? Ja, tror du det er noe inni her, ja? Bare bonde, ja. Jeg går til han! Følg med! Den satt. Boris! Tror du det går bra med begge to, eller? Han stakk over der. Flikket! Se, kom her! Her! Her, se, her! Bra! Simon! Ta den, se! Så flikk! Så flikk! Så flikk! Bra, Boris!